heter Katrine. Jobber her på Sørlandskjøkken. Jobber her i 3 måneder, så er jeg siste skuddet på staben. Jeg trives veldig godt. Det er en fin bukett med kollegaer jeg har. Det er aldri en kjedelig dag på jobb, og en fargerik gjeng. Her på Sørlandskjøkken jobber jeg som kjøkkendesigner. Så jeg tar imot kundene, tegner kjøkken sammen med dem. Planløsning, stilvalg og så videre. Og så følger jeg jo da prosessen gjennom hele veien til kjøkkenet står ferdig. Det gøyeste med min jobb er jo klart å jobbe med mennesker og noe som er så personlig for de som kjøkkenet. Altså, det er jo en langtidsinvestering, og det betyr mye for mange av de. Så det er helt klart det som er det gøyeste når man får fornøyde kunder. Dette er jo et valg de tar nå i dag, som de gjerne skal leve med i mange år fremover.